Skal man liksom ta min familie som konsentrert, så var det bestefaren min som jobba i militæret i Bergen. Og han ville på en måte finne noe som han, for det var pendleravstand på 2 timer hver vei. Og så ville han finne noe som han kunne drive med lokalt, og ha økonomisk virke lokalt, så man slapp den pendleravstanden, da. Og det begynte jo han med jordbruk, fordi at han hadde gått på gartnerskolen inn i Ulvik. Men det var ikke det veldig uegna her for å drive noe storskala jordbruk. Fikk ikke det til, så begynte han med hønseri. Og hønseri, det var jo òg relativt sånn utkant i forhold til i dag. Han holdt på å gå konkurs, men kona hans Bjørg og Hjelmelandsfamilien hadde gode kontakter innimot Riberg-familien, så han fikk utsatt betalingsfristen på fôret, da, fordi han fikk verpefeber. Så da gjorde han allerede det. Men det var liksom ikke noe levedyktig. Men så naboen, da, Magne Bolstad, han var jo en av de store pionerene i næring, og begynte jo midten av 60, eller 68, tror jeg han begynte i Vatnøy. Så hadde han sett at naboen hans hadde fått det til. Og vi hadde jo en liten parsell av gården vår som vi hadde fått for jordskifte, hadde beholdt i jordskifte i 51, da. Så begynte bestefaren min der i 1970. Og det er jo egentlig den spede start på selskapet vårt, da. Og hans ørretoppdrett på den tida, da. Så Ja, for kjørte de ørret fra Danmark i plastikkpose i bagasjerommet opp og satte de ute. kan du fortelle litt om det her Skogseidvatnet? For jeg skjønte at det er noen sånne karakteristikker rundt at det kommer veldig mye nedbør og veldig sånn bratte fjellinger som gjør at det faktisk var mulig å liksom teste oppdrett av ørret på den tida. Ja, det er jo et stort nedslagsfelt med vannutskiftning, da, som gjorde at du hadde helt ideelle egne forhold, nesten som en sånn mikroskopisk fjord med vannutskiftning, da, som gjorde at her var det veldig gode forhold for ørretoppdrett. Og vi har jo fortsatt smoltproduksjon her i dag, og veldig, veldig gode resultat på den. Så naturen ligger jo til rette for at fisk skal kunne fungere, for å si det sånn. Og det har jo vært sol nesten i hele år, men nå er jaggu meg regnet kom tilbake igjen, så det var godt.